sammenheng her i denne oppgaven. Der skal vi vise mellomregninger. Det ikke bare nok å skrive opp at forventning av snittet det samme som forventning av en enkelt, som 0,87. Jeg vil at dere skal gjøre den mellomregningen der. Og det var noe tilsvarende vi hadde i øving 7, var det ikke det? Noe ganske likt. Så gjorde vi også tilsvarende for variansen. Og vi gjorde tilsvarende for å finne variansen for gjennomsnittet. Hva var det som var forskjellen da? Hva er svaret her? Hvis vi kjenner variansen til gjennomsnittet, og vi kjenner variansen til en enkeltstående kunde, og antall usikkerheten forbundet med antall overtrekk til en enkelt kunde, hva er sammenhengen mellom variansen til snittet og variansen til en enkeltstående? Variansen til snittet mindre, ja, helt riktig. Kan vi si hvor mye mindre? Det kan variere, ja, men vi kan, hvis det er en forsøk, hvor mye mindre er variansen da? Hvor mye mindre er variansen dersom vi har en forsøk, variansen til snittet? Hvor mye mindre er variansen til snittet hvis vi kjenner variansen til et enkelt forsøk? Og det er en antall forsøk. Da ser vi her at det er en n som overlever. Altså vi har en sånne varianser her, og de er identiske. N ganger var x. Og så har vi 1 over n i andre der, da er det 1 n'er i kjelleren som overlever. Så variansen til gjennomsnittet er 1 n'tedel av variansen til 1 enkelt. Så på en måte det har vi gjort såpass mange ganger at vi vet svaret, men jeg vil at dere skal gjøre denne mellomregningen her. Og da bruker vi formelen på side 44 i kompendiet. Da skal jeg ta og slå på side 44 for dere, og så skal jeg vise dere hva jeg mener. Vi bruker den formelen der. Altså at variansen til en sum, og jeg vil kladde litt på siden akkurat på denne, før vi starter på den siste oppgaven som vi skal ta i detalj, så bare går vi gjennom de viktigste punktene fra forrige gang. For dette er så viktig at selv om vi har gjort det mange ganger, så gjør vi det en gang til, i prinsipp i hvert fall. Vi skal regne ut formel. Formelsamling. Var av ax pluss by er lik a i andre var x pluss b i andre var y pluss 2 ganger a ganger b ganger kovariansen til x og y. Det er det formelsamlingen sier. Formelsamlingen sier at en lineær kombinasjon, for dette her er lineært, for det står ikke i andre eller i tredje her, det gjør det ikke. Derfor er det en lineær kombinasjon. En lineær kombinasjon av to stokastiske variabler, store x og store y, det er bare variansen til en andre ganger variansen til en ene til variansen til en andre, pluss koblinger mellom dem. Men så å si alle situasjoner som vi er i det kurset her, så, og hvis vi skal regne ut variansen på en sammenheng her, vil ikke dette her komplisere hele utregningen vår? Hvis det er kobling mellom x og y. Hva var det vi antok i denne oppgaven her fra eksamen i fjor? Jeg tror det var rett, men du hørte det ikke. Ja, de er uavhengige. Det er rett. Altså, vi antar at antall overtrekk for en kunde er uavhengig av antall overtrekk som en annen kunde har.
Och fördi att vi antar att han är oavhängig, som är då det världsmäster, då han också okorrelerat. Och vad kan vi se si om det kryssledet här då? När de är oavhängiga. X och Y. Det är noll, ja. Det är noll. Men vi måste huska på den där i andra där. Och det är därför när vi ser på lösningsförslaget, det är därför vi får den där var den 1 över n där. Den kommer utanför som 1 över n i andra på grund av detta här. Och så får vi bara var av alla dessa här nu. Och då blir det sånt som detta. Då blir det var av x efter att vi har satt n utanför, så har vi det här. Och tar det bara för 2 stycken då. Bara för att inte skriva så mycket. För nu har vi allerede satt n utanför, så vi har allerede brukt detta i andra grejer. Men vi kan då se att här står den ene om du vill. Och där står den ene, det tänker vi inte skriva alltså. Och hvis det står en ene där, så brukar vi formeln och så antar vi att x1 och x2 är oavhängiga. Då blir det a här är lik 1 och b är lik 1. Då blir det 1 i andra gånger var till den ene plus 1 i andra gånger var till den andra plus kovariansen som är 0 för det är oavhängigt. Och då ser vi att det här blir bara var av den ene plus var av den andra, för en i andra är ju en. Vilken fördelning är det rimligt att anta att x har? Begrund svaret. Det är rimligt att x bar, det är ju genomsnittet. Eller vi ska ta och skriva upp det här. En liten poäng i den sammanhang. Genomsnitt är ju 1 över n x1 plus x2 plus xn. Man har lyst att skriva upp en annan här. Vi ska kalla det bara y. Är lik x1 plus x2 plus x3 plus xn. Vad är skillnaden på dessa två här? Vad är skillnaden på dessa två här? Det är en pytteliten skillnad. Den ene delar vi på 1 över 1 och den andra gör vi det inte. Det är helt rätt. Det är enaste skillnaden. Men den här 1 över n, det är bara en konstant faktor och den är inte så väldigt viktig. Så det centralgränseteoremet säger något med, sånt som vi har formulerat centralgränseteoremet. Ska vi se om vi skrev detta här, du gjorde lite poäng utav detta i övning 7, gör vi inte det? Gjorde vi ikke en oppgave dette her i øving 7? Skal vi se. Ja, her ser du. Det her var antall parkeringsplasser på, det var en oppgave her i øving 7 i forbindelse med parkeringsplasser i et nytt boligfelt. Og der deler vi ikke på 1 over n. För där var bara ynlig summen av x:an utan en över n. Men det är egentligen det samma, för detta och detta är egentligen helt likt, för det att den där en över n där, det är klart den betyder något i den förstånd att vi måste ta hänsyn till om vi regner på det. Men i förhåll till centralgränseteoremet så har vi bara formulerat det i termer av genomsnitt. Och det är helt riktigt. Men det kunde lika så gott formulerat det i termer av y som bara är en sum. Det hade gällt den samma i den förstånd att om för exempel det där är tabell, alltså att p är gett vid det här. Så sitter den centralgränseteoremet, alltså om detta är tabell, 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 så är detta normalfördelt. Och akkurat det samma
Hør nå. Om vi deler på en over en, spiller ingen rolle, for hovedpoenget i sentralgrenseteoremet er det samme, nemlig at tabell, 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 tabell gir bare det mange nok n normal. Så dette er det helt sprøet, at selv om høyresiden på en måte har stokastiske variabler som har en p som er gitt ved en tabell, og at p-en her er tabell, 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 så blir dette normal. Og det blir det uansett om det står 1 over n, sånn som det gjør i fjorårets eksamen, eller om det ikke gjør det, sånn som det gjorde på øving 7. Så det å begrunne at y-en i øving 7 er normalfordelt, det er bare å referere til sentralgrenseteoremet og de tre forutsetningene som der gjelder for at dette skulle kunne gjelde. Så det som er viktig her er summen, at det står en 1 over n, er ikke så veldig farlig. Det betyr noe her, for da får vi oppe de andre greier, men hovedbeskjeden, meldingen til sentralgrenseteoremet, er urokkelig, uavhengig av det. Om det står en prefaktor her, eller ikke. Så, hvis vi går da tilbake til eksamen, dagens eksamen, eller fjorårets eksamen, som vi skal se på, så har vi da svart på det der, tilnærmet. Og her skal vi bare sammenligne svaret. Og da er det akkurat sånn som blir sagt her, at tyngdepunktet, forventninger, lokasjonen er den samme, men den blir smalere. P-en, når vi tegner P-en, skal vi se, hvis den i utgangspunktet er noe sånn som det her, x lik x delt på x, så vil da, når vi tar p av x bar lik x bar snittet, så vil snittet bli mindre, men på samme sted. Var sannsynligheten for et antall overtrekk er større enn 400? Gjorde vi den oppgaven forrige gang? Vi gjorde den forrige gang. Ja. Da skal vi bare kort gjenta det, før vi går over til H-en, da, som er dagens leksjon. Sannsynlighet for antall overtrekk er større enn 400. Og nå er jeg altså ferdig å lage eksamen. Og jeg kan si det at bruk fotnotene. Ikke glem at det står en pitteliten sjuer her. Og når det står en sjuer her, så vil jeg at dere skal se ned her. Der står det tips. For her ser du det egentlig bare en sum vi skal finne her. Det er ikke den 1 over n, så vi skal ikke bli vippet av pinnen om den 1 over n er der, eller om den ikke er der. For det er egentlig samme tingen. Det er bare at vi må huske på, hvis vi har en 1 over n, så må vi huske på at det er andre greier når det er varians. Men i forventningssammenheng så er det enklere, for da er det ikke i andre. Og da ser vi at det er den summen der vi skal finne. For det her, den summen der, skal vi se nå. Jeg må kanskje blåse litt opp så dere ser. Her er tipset. Det her er det samme som å si da, hvis vi kaller det her for y-en bare. Det her, skal vi se, hva er det, hva slags oppgave dette er? G. H. Nei, jeg tror det er G, ja. Vi skal bare gå gjennom G litt først, før vi går til H som er hovedoppgaven. P av x1 pluss x2 pluss xn skal være større enn 400. Det betyr at summen av alle overtrekk, summen av overtrekk for kunde 1 pluss antall overtrekk for kunde 2 pluss antall overtrekk for den n-te kunden. Vi skal finne om det er sannsynligheten P for at den er større enn 400. Og da kommer saken at vi ser på tipset der, det er at vi kjenner jo x bar, nei, e av x kjenner vi, vet, fra tidligere oppgaver, så kjenner vi e av x som er like 0,87, og så kjenner vi også at var, eller sigma av x bar, som er kvadratrota
av x bar. Det är kvadratrota av 0,002626. Når jeg spør om en sånn type oppgave, så ser vi da at okay, tidligere så har vi gitt, har vi regnet ut e av x bar og sigma av x bar. Da må vi bruke de tidligere oppgavene og normalisere denne. Og det derfor at jeg nå sier det at da tar jeg og deler på den siden her med n, og deler på den siden der med n. Det var tipset. Og grunnen til er at jeg vil gå derifra og til x bar, for det den vi kjenner fra tidligere. Og da må vi dele på her, og n driver. Er det noen som husker det? Ja. Det er 500 kunder de har da, i banken. Men, nå har jeg lyst til å se samtidig, og nå må dere følge godt med. Nå har jeg lyst til å se samtidig på øving 7. For der skulle vi også regne ut det samme. Eller regne ut det samme, men uten 1 over n. Da kaller vi bare y uten den 1 over n greia. Og skal vi gjøre akkurat det samme, begrunne hvilke fordeling de har. Akkurat samme greia. Vi har funnet var av y og e av y. Og da spør vi her på FN, dersom det skal bygges 160 parkeringsplasser, hvor sannsynlig er det at det er nok? Og da ser vi på fotnoten her igjen. Vi skal finne p av y. Jeg tror vi vil klodde her litt borti da. Nå vil jeg bare illustrere den lille forskjellen der. Som egentlig ikke er så viktig, for det at du gjør det på akkurat samme måten. Vi skal finne øving 7. Så var det, vi skulle finne p av y er mindre enn, eller lik, 160. Og der y'en da, er bare summen av dette her. Og her er det uten n. Men vi vet fra tidligere, så vet vi her e av y. Og den var i dette tilfellet 154,8. Og sigma av y, det er varians, kvadratrota av variansen av y, og det var lik variansen av 56, kvadratrota av 56,76. Da ser vi at tidligere her så var det y vi kjente, men da er det y som må standardiseres, slik at her skriver vi p av y minus e av y delt på sigma av y er mindre enn lik 160 minus e av y delt på sigma av y. Og her skriver vi da p av x bar er større enn 400 delt på 500. Og så når vi nå standardiserer her nå, så får vi her, da tar vi e av x bar minus e av x bar delt på sigma av x bar er større enn 400 delt på 500 minus e av x bar delt på sigma av x bar. Ser dere forskjellen? Det er egentlig nesten ingen forskjell, det er egentlig det samme. Det eneste er bare at det er en forskjell på 1 over n-faktor. Siden vi blir bedt om å finne når x bare er større enn det tallet her,
Og vi må da gå fra x-verden til z-verden, så det, og det står e av x bar her da, da må vi trekke fra e av x bar og dele på sigma av x bar for å gå til z-verden. For da får vi her, den her da blir z-bar om du vil, er større enn, og så setter vi inn et tall her, og så får vi ja, minus 137, tror jeg da. Og så setter vi inn tall her. Ja, nå må vi bare viske ut det her da. Setter vi inn her, så kaller vi den, går fra y-verden da, til z-verden, så kaller vi den her bare for p av z. Er mindre eller lik, og så blir det tallet der. Vi får se hva det var. 0,76. Japp. Slik at hvis det en y vi skal standardisere, så må vi trekke fra e av y og dele på sigma av y. Så står det y der, så må det være y der. Hvis det står x bar der, så må vi ha x bar der og x bar der. Og i begge oppgavene så var det sånn at vi i foregående deloppgaver hadde regnet ut det vi trenger for å standardisere. Og sånn er det nesten alltid. Altså, vi har i den foregående oppgaven så regnet ut forventning og standardavvik som vi trenger for å standardisere. Og her er det x bar vi skal standardisere. Jo, da er det e av x og sigma av x. Men her er det y vi skal standardisere. Jo, men da er det e av y og sigma av y. Og den fant vi også i oppgaven foran, som jeg visket ut nå, riktig nok. Akkurat samme greia. Da går vi til hoved der vi sluttet forrige gang, som var siste oppgave på oppgave 3. Det er retningslinjer for hvor mange parkeringsplasser et nytt boligfelt skal ha. Nå jeg altså på eksamen fra i fjor, oppgave H. Det er retningslinjer over hvor mange parkeringsplasser et nytt boligfelt skal ha. Disse retningslinjene sier at det skal være 90% sannsynlighet for at det nok parkeringsplasser. Hvor mange parkeringsplasser må det være da i Ørnvika for å oppfylle retningslinjene? Hva det første som slår dere? Hva slags type oppgave dette her? Oi. Hvordan type oppgave dette? Det er veldig nære innlevering 7, ja. Åja, det er... Skal vi se? Ja, det er det også, for at men det var ikke i en rett rekkefølge, da. For at jeg tok det først på eksamen, og så... Det var den rekkefølgen, ja. Så det er det viktig å ha rett rekkefølge. Men hvilken type oppgave er dette her? Omvendt tabelloppslagoppgave, ja. Hvordan ser du det? For vi kjenner jo sannsynligheten. Man skal finne antallet. Så her en sånn omvendt greier, og det må vi kunne. Det kan nok hende dere trenger i fremtiden en gang. Ja, også etter 9. mai, også for den saks skyld. Er det noen fotnoter her da? Så la oss se på den. Nei, nå går jeg på søren og gjorde feil. Dette er øving 7, det er jo eksamen vi skal se på. Nå har jeg rota skikkelig. Det er den vi skal se på. Det er dette som er eksamensoppgaver, selvfølgelig. Det her med kontoa. Dersom en konto blir overtrykket av kunden, ja, så blir det ofte belastet med relativt høy rense. Finanstilsynet har retningslinjer for hvor mange overtrengt kunder en bank kan ha, eller bør ha. Disse retningslinjer går ut på at det skal være 95% sannsynlighet for at de samlede antall overtrekk for en gitt bank har en øvre grense.
og finne den övre gränsen där som det ska vara 95% sannolikhet för att de samla antal träck ska vara mindre än det okända antal träck. Och vi ska finna det okända antal träck. Och då kan vi ta och se på fotnoten här. Finn x-gränse. Alltså hur många övertreck kan Sparebanken Møre ha maximalt för att hålla sig innanför rättningslinjen till finanstilsynet. Det är frågan. Och här är en fotnote. Och den fotnoten där säger H P av x1 plus x2 plus xn ska vara mindre eller lik än det vi kallar x-gränse. Och det ska vara 95% sannolikhet för att du ligger innanför där. Så det är x-gränse vi ska finna och vi har svaret, det ska vara 95% sannolikhet för att antal överträck totalt summan i hela banken ska vara mindre än det antalet. Och så det här är det finanstilsynet säger. För det är också följer avhängigt av hur många annalik 500, de har 500 kunder. Låt oss bara säga si det. Så det antalet övertäck de totalt kan ha, det önskar de att finna ut bara banken Møre. Detta är ett krav från finanstilsynet. Och vilka konsekvenser får det kravet på 95% specifikt för Sparebanken Møre som har 500 kunder? Hur många övertäck kan de ha då för att hålla sig innanför? Det är frågan. Och här har vi en ligning och en ukänd. För det är denna vi ska finna och resten känner vi. Det vi då gör här nu, sånt som vi står i tipset, är att vi delar på n här och delar på n här. Och då delar vi på en över n på bägge sidor av likhetstecknet. Och lägg märke till en ting. Det är innanför dessa vi delar på n. Alltså denna ska inte delas på n. 95% är 95% oavsett. Så det är innanför här vi ska dela på n. Och grunden till det är det att vi känner ju e av x från för. Man kladdar lite på sidan här. Vi känner e av x var som var lik 0,87 tror jag. Och vi känner sigma av x bar från en tidigare uppgave som var kvadratrota av x bar som var lik 0,002626, stämmer det? Är det riktigt? Ja. Så det betyder att då måste vi gå till x x bar först och då blir det här x bar är mindre eller lik. Visst det kallar en karn här då bara för x alltså x bar gränse. Så blir det x bar gränse som är fortsatt lik 0,95. Så kör du med att delt på 1 över n här så är fortsatt den 0,95, den ska inte delas på. Och nu är har jag konverterat över till x bar och ser jag nu känner jag tillhörande störrelsen där. Nu kan jag standardisera och gå till z-värden. Och som sagt, vi vet vad det är vi ska kosmiska standardisera och gå till z-värden för det att det som är uppgitt i uppgiften föran eller det vi har regnat ut i uppgiften föran, det treng vi alltid när vi standardisera från x-värden till z-värden. Så är vi i tvivel så kan vi bara se vad vi regnar i uppgiften föran. Då blir det x bar. Nej, jag tror jag har lite tror jag tar det här istället för.
Då tar vi den då. P av x bar och så drar ifrån e av x bar och delar på sigma av x bar. Det är mindre eller lik. Det jag kallar x bar gräns minus e av x bar delt på sigma av x bar. Och det ska som sagt alltid vara 0,95. Så sannsynligheten kan du säga si, är invariant eller påverkas inte av den standardiseringen som vi gör in i här. Vad sker nu? Vad är nästa steg nu i standardisering? Sätter jag någon som säger? Vad är det vi ska göra nu? Vad är detta här? Sättbar, ja, har vi kallat det. För här kallar vi det x-bar, då har vi kallat det sättbar. Och här då? Vad ska vi kalla en karl här? Ja, sättbar gräns, ja. Det har jag väl gjort, det syns det är goda namn. Och då blir det här. P av z är mindre eller lik sättbar gräns som är fortsatt lik 0,95 uansett. Vad sker nu? Nu har vi kommit hit. Vad sker nu? Nej, vi ska inte flytta över. Det är inte nästa steg. Kanske är det nu har vi gått från x-värden till z-värden och fått denna ligningen. Så vi startar en ligning från x-bar-värden och så har vi gjort det vi har gjort och gått över till z-värden och fått samma ligning men i z-värden. Då är tabell, ja. För då ska vi finna den karen där och det är tabelluppslag. Och det är omvänt tabelluppslag för att vi vet svaret, man ska finna spörsmålet. Och spörsmålet här är sett bar gräns. Och svaret är det som står i tabellen, så då måste vi finna 95 då. Och då kan vi slå upp och se det är 52 i tabellen och så 95. Här är 94,5. Jag vet inte om du ser detta, men där är 94,5 och där är 95,5. Så hvis vi tar 94,5, det är i alla fall väldigt nära då, det är 1,64. Tabelluppslag. Tabell. Omvänt alltså, då får vi att sättbar gräns är lik. Och då är det sätt vi ska finna och då om vi ser på sidan här. För här ser vi att där ligger 95. Det är 1,6 som det står här. Det ser du kanske inte, men då 1,6 och 1,64 1,64 och så ligger det mitt emellan två ting. 1,645. Om du har 1,64 så är inte det all världens kris. Men omvänt betyder här i mitten ligger svaret och se ut till sidan och upp för att finna sätt. Det är det vi menar med omvänt
tabell. Altså at vi vet svaret, og vi ser til siden og opp. Ja, men da har vi settbar grense. Men det vi egentlig skal finne, er denne karen. Vi skal finne x-grense, vi. Vi skal ikke finne det i z-verden. Vi skal finne det i, og heller ikke i x-bar-verden, om du vil. Men vi skal finne det i den vanlige x-verden. Så hvordan gjør vi det nå? Hva gjør vi nå? Når vi kjenner svaret i z-verden, for da er vi egentlig i mål, men det er et par algebraiske stepp til. Vi kjenner svaret i z-verden, men oppgaven spør ikke om z-verden. Oppgaven spør derimot om x-grense i x-verden. Det er oppgaven. Finn x-grense for Sparebanken Møre. Og Sparebanken Møre har 500 kunder. Kravet fra Finanstilsynet er 95%. Hva er x-grense for Sparebanken Møre? Hva gjør vi? Her definerte vi x-grense. X-grense gitt ved det der. X-grense er... Nei, z-grense er lik x-grense minus dette, delt på dette. Men nå må vi løse med hensyn på den alene. Hva gjør vi da? Da ganger vi med sigma av x-bar på den siden, og hvis vi gjør det på ene siden, så må vi også gjøre det på andre siden. Og grunnen til at når det er ganging her, da er det lov å stryke, bare når det er ganging. Og da får vi er lik. Nei, her er det z-rull. X-bar grense minus y av x. Hva gjør vi nå da? Flytte over av den karen der, og vi får sigma av x-bar ganger z-grense pluss e av x-bar, eller x-bar-grense. Og nå da? Nå kan vi sette inn tall. La oss gjøre det da. Sette inn tall. Bare bytta i siden på ligningen, og får den på venstre siden, er det greit? For det er ikke en big deal. X bar grense, det er lik. Den karen der, hva det var? Det var kvadratrotet av 0,002626. Og hva er z bar grense? 1,645, det var denne vi fant ved omvendt. Der er tabelloppslaget vårt, og det er derfor vi må gjøre det. 1,645 pluss e av x-bar, som vi fant i oppgave foran, og det var 0,87, mener jeg husker. Og det her er kalkysarbeid. Som er lik 0,95 43.
Da har vi funnet x grense som de spør om, og bare setter to strek under svaret. Så svaret at 0,93 antall overtrekk, mindre enn 1 antall overtrekk. Eller? Ja, fordi at det ikke x bar grense de spør etter. Det x grense uten bar. Og vi har x bar grense. Hva det for noe? Det jo denne. Og det jo x grense som faktisk spør om delt på n. Og så tar vi og ganger med n her, og så ganger vi med n der. Da får vi at x, da får vi at n ganger x bar grense, eller x grense. Og så setter vi inn tallet til slutt. Ja, nå setter vi det bare her, jeg tror jeg. Setter vi inn da, x grense er lik n, som er 500, ganger x bar grense, 0,95, 43. Og så setter vi det inn og får 478. La oss se hva vi har gjort. Dette var oppgaven. Og da vet vi at selv om hver enkelt x er gitt ved en tabell, så vet vi at summen av dem er gitt ved hva for noe? Nå bare rekapitulerer i hele argumentasjonsgangen, så vi går gjennom det veldig fort. Dette er det de spør om. Summen av antall overtrekk skal være mindre enn en eller annen grense. Og selv om sannsynlighetsfordelingen til hver enkelt av disse x'ene er gitt ved en tabell, hva er da den summen av dem sin sannsynlighetsfordeling? Dette her er tabell, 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 tabell. Men hva er summen av dem da? Den er normal, ja. Så her brukte vi den oppgave vi gjorde foran, nemlig argumentasjon for at summen av disse her er like normal på tross av hver enkelt av dem i tabell. Så er summen av dem normal. Og derfor, fordi at summen av dem er normal, da kan vi henvise til sentralgrenseteoremet, og da kan vi bruke fra x-verden til z-verden. For fra x-verden til z-verden, det gjelder bare i ett og bare ett tilfelle, nemlig i normalfordelingssammenheng og ingen andre sammenhenger i verden. Så vi måtte bruke argumentet som vi argumenterte for i forrige oppgave, der det var tre forskjellige ting som måtte være oppfylt for at tabell, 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 tabell skal gi normal. For hvis ikke kan vi bare glemme det her fra x-verden til z-verden, for det gjelder bare under normal. Så siden det er summen av en normal, så ser vi det at vi kjenner jo e av x, og vi kjenner varians, eller standardavviket til x-bar, og vi kjenner forventninger til x-bar. Da er det det vi må bruke for å gå fra x-verden til z-verden. Og når vi har funnet det, enten ved tabelloppslag, hvis det er vanlig sannsynlighet de spør om, eller omvendt tabelloppslag, så da hvis det er omvendt tabelloppslag, så må vi også gjøre ekstra regning. Da må vi gå liksom baklengs for å finne den vi egentlig skal finne igjen. Slik at når det er omvendt tabelloppslag, da må vi gjøre den ekstra regningen her for å løse med hensyn på pam-pam alene. Slik at det der omvendt greia, det er litt mer arbeid, for da er vi nødt til å løse ut med hensyn på den der alene til slutt. Så da er vi nødt til å gjøre disse små stegene her. Ok, da tar vi oss en pause.